det en terapi for alt? Det var spørsmålet stipendiat Ole Jakob Madsen ved Universitetet I Bergen stilte på Porsgrunnskonferansen. Og konklusjonen kom relativt raskt. Psykologene veldig ambisiøse om dagen. De skal utover helsefeltet og tenker at psykologi kan løse alle verdens problemer. Og jeg tenker at det viktig å minne om at det finnes andre måter å forstå menneske og samfunn på, da, som det politiske, det religiøse, det ideologiske, det sosiologiske og så videre. At jeg er bekymret for at terapi skal bli en sånn total forklaringsmodell, da. Du sier I foredraget ditt at psykologer kan bli nyttige idioter. Hvorfor påstår du noe sånt? Da mener jeg at psykologer kan risikere å bli medløpere for en samfunnsutvikling de ofte selv også kan være kritiske til. Da. Altså, det noen som har pekt på det her at hvis det slik at folk ramler inn I terapirommet, ramler av konsumerkarusellen, og vi gjør de til litt bedre forbrukere og sender de tilbake, for eksempel, da gjør vi en god jobb, kanskje klinisk sett, individuelt sett, men på en måte, hva da med det større perspektivet, da, langtidsperspektivet. Men for å ta ADHD, som du mener at psykologi tilslører at problemet ADHD også handler om hva slags samfunn vi ønsker? Ja, da mener jeg at At psykologien og først og fremst kanskje psykiatrien da, tilbyr på en måte de tilbyr naturvitenskapelige biomedisinske svar som jeg mener bare en del av bildet. Altså jeg ikke uenig I det. Selvfølgelig finnes det genetisk variasjon og sånne ting som man kan finne, men jeg tenker at man kan aldri forstå det uavhengig av en kontekst, da, altså hvor problemene først oppstår og sånne ting. Og hvis du begynner å trekke inn for eksempel organisering av skolehverdagen og sånne ting, så viser det ganske raskt at spørsmålet ADHD da bare ikke handler om noe som I barnets hjerne, men det må forstås som et sosialt problem, et kulturelt problem og et samfunnsmessig problem, uten at jeg mener at det ikke en reell sykdom eller en ekte lidelse. Da. Vi kjenner jo godt til uttrykket fastlege. Men du synes uttrykket fast psykolog, eller hvis du skulle innføre fast psykolog, en dårlig idé. Hvorfor det? Og da mener jeg at selv om det umiddelbart kanskje kan høres attraktivt ut, at man får et bedre tilbud til den enkelte, så refererte jeg I foredraget mitt til et begrep om helsens paradoks, altså at jo flere leger du har, jo mer sykdom blir det i samfunnet, og derfor tenker jeg at det all grunn til å tro at fastpsykologen ville ført til en økning I psykiske lidelser, selv om man vil kanskje få kjappere adgang da, til psykolog. Så det noe man bør I hvert fall ha I bakhodet før man gjør sånne radikale tiltak. Det veldig mange bøker om selvfølelse, selvhjelpsbøker, selvfølelse og selvtillit og hvordan få det bedre. Den type litteratur ikke du så veldig tilhenger av? Nei, jeg tenker at selvfølelsesbegrepet det litt skummelt, fordi det inviterer oss til en sånn bunnløs introspeksjon I deg selv, hvor det veldig vanskelig å si, har jeg nok selvfølelse? Når har jeg god nok selvfølelse? Altså, og en del av disse, skal vi kalle de selvhjelpsguruene, de snakker jo om på en måte at det noe du må jobbe med kontinuerlig, sånn at jeg tenker at da, altså, har vi ikke noe med å holde liksom, kroppen I form, skal vi måtte holde syken I form også da. Altså at det litt grunn til å være litt skeptisk, og også siden det har fått en sånn enorm popularitet I Norge bare I løpet av de siste årene, mens vi tidligere kanskje snakket om selvtillit, men jeg tenker på som et mer sosialt betinget begrep. Men kan man ikke bare være glad bare det hjelper da? Det kan man, og det har vært fint hvis det var så enkelt, men jeg tenker at selvfølelse som forklaringsmodell, altså den smugler med seg hvordan vi tenker, altså en sånn årsakstenkning om hvor vi tenker problemet kommer fra, og at det veldig lett å hoppe da fra selvfølelse til at
problemet starter med deg selv og din egen selvfølelse. Og at man glemmer at god selvfølelse da bare sannsynligvis et symptom på at du har en del grunnleggende behov dekt, da, som et bolig, en jobb, en inntekt, en familie, at du føler at du er en del av et større fellesskap, og at livet ditt kanskje er noenlunde strukturert og forutsigbart.